Vær hilset. Bausa. Jeg får veldig mye kritikk for at jeg sier bausa. Ja, men, nei, bausa. Oh, ja, var det riktig? Ok, så dere, jeg må ha en korrekt uttale på navnet. Du sier bausa. Det er feil. Og det riktige er? Bausa. Ok, da har vi lært det, folkens. Da har jeg også lært det. Og så lurer jeg på track. Hvordan skiller man hvem som er? Kan dere gi liksom et hint til sånn at folk når de hører på? Hvem er det jeg hører på nå? Er det Philip, eller er det... Ja, vi... Hvis du hører noe som er... Da er det bare fuck. Ja, så det er starten på turné. Da er vi helt sikre på at det er fred. Få høre hvordan det høres ut da. Ja da. Men så, ja, jeg og Phil har litt likere stemme. Ja. Phil har litt mer sånn rock, sånn... hva heter det? Litt sånn raspestemme. Mens min glir kanskje litt mer. Ja, ikke sant. Og så hører jeg, du uttaler S-en på en litt annen måte. Det er også en måte jeg har klart å skille det på. S? Ja, ikke sant? Hvordan da? Her? Ja. Jo, jeg hører, når jeg hører dere to, så skiller jeg det ofte på at du sier S på en annen måte enn Edvard. Ja, det er sant. Det har jeg faktisk tenkt på. Du sier S. Det var litt sånn S. Han bør ha en S. Ja, ja, så mer den lyden der. Hvis jeg sier S. Men jeg vil komme litt tilbake til bausa, men jeg har lyst til å gå inn på hver av dere først og bli litt kjent med hver av dere. Skjønner godt. Jeg har skjønt at du, Edvard, du har vokst opp i et hjem som har vært fullt av musikk. Ja, du, jeg har hatt besteforeldre og foreldre og alt mulig som spiller alt fra piano til gitar, og bestefar er bassanger. Ja. Han andre bestefaren min er artist, eller avdanket artist. Jeg har skjønt at du liksom har, det har alltid vært Logic i huset ditt, ikke sant? Ja, altså det er jo bare fatter da, som har lagd noen jazzbeats nede i kjelleren da. Mye i det siste faktisk, det var du også på. Jævlig nice, Fedir. Ja, ja. Så det har ligget veldig mye i oppveksten, så har det vært mye musikk rundt hele tiden. Ja. Så... Jeg har hørt noen rykter om Eddie og Elgen også. Oi. Eddie og Elgen. Hva kan du si om Eddie og Elgen? Eddie er meg, og så er Elgen en kompis som har vært kompis lenge. Det var da vi faktisk begynte å lage messa da. Vi har nettopp kjøpt oss en mic til sånn 1000 på, hva heter det, Forsound eller noe. Og så var det en gang begynte vi å lage en beat med litt sånn fløyte og sånn. Og bare holdt, Eddie og Elgen. Når var det du på en måte skjønte at, eller når kan du huske liksom første gang at du var liksom, ok, musikk er min greie på en måte? Nei, altså jeg gikk på litt gitar og sånn i 4. klasse, men da var jeg ikke så interessert. Eller jeg var litt sånn, jeg synes det var litt sånn greit. Men da var jeg kanskje i sånn 8. så begynte jeg å... Det var da jeg lastet ned GarageBand og begynte å... Og så ett år etter så fant jeg at pappa hadde Logic. Så jeg fikk det gratis på familiedeling. Og da begynte jeg å skjønne, ok, Eddie og Elgin, slo han blant gutta liksom. Da var det litt, det var ikke noe bounce, noe feel. Det var å ta opp låta fra høytaleren på lydopptak. Talltak, viste gutta. Da var det sånn, det er ikke så dårlig, ass. Og det sier de andre gutta, da var jeg liksom, ok, tar det derfra. Men... En som har vært danseglad, fra han var veldig ung. Jeg har faktisk... Jeg er faktisk nødt til å hente opp enda et deep cut. Jeg skal enda dypere ned i materien her. Det er imponerende, altså, hvordan du... Kan du beskrive, Philip, hva er det som skjer i det klippet her? Jeg vet ikke. Det der er under min oppvekst, så gikk jeg mye turer da, i Schweiz. Så var det en kar som, jeg husker, jeg har sett en video av der at jeg går forbi sånne der trommiser som spiller på sånne der malekasser også. Og hver gang her stoppet og danset helt alene. Herregud! Det er drivbra, ass. Se på mannen, da! Det er helt klasse. Du klarer ikke snakke engang på det tidspunktet der, ass. Nei. Yes. Så danseproblem, det er ikke bare en gimmick. Nei, du har hatt det siden du var kid. Ja, er du gæren. Det er jævlig gøy, ass. Ja, ja, husker jeg det lagde sånn musikkvideoer sånn til Michael Jackson på barnehagen. Det var litt av tider. Ja, ja. Legendarisk. Musikken, den kom ikke før litt senere i livet, har jeg skjønt. At det var liksom ikke før etter en tid. Du hadde en bandy-karriere, var på ganske høyt nivå, eller? Ja. Kan du si noe om det? Bandy, jeg drev jo med det mye på ungdomsskolen. Og så gikk det jævlig bra, og så begynte jeg på videregående, og så tenkte jeg sånn... Jeg vet ikke, jeg hadde ikke tid til det med musikken. Og da slutta jeg
på grunn av bare musikk, og nå jeg her holdt på å si, så jeg glad for det. Men det var vel litt... Han var nesten på landslaget, bare så det. Ja, for det var litt... Så sluttet han rett før. Du var, kom igjen da. Ja, ok, greit. Nesten på landslaget i bandy, det ok. Jo, men det jo fett. Ja, det kult, det kult. Men jeg har skjønt at den overgangen liksom fra hockey, eller fra bandy. Ja. Ja. Jeg har skjønt at den overgangen fra bandy til musikk, den var egentlig ganske brå. Fordi at du var på et høyt nivå, og så kom korona, og så var det bare sånn, hva gjør vi nå? Husker du den overgangen? Ja, du har gjort researcher, altså. Men ja, altså det som er at korona, da satt jeg inne og kriget med musikken, altså. Det var jo på grunn av korona at det ikke ble noe landslag og sånn. Det var bare, det ble ikke så mye kamper og sånn. Og så var jeg bare sånn, fetteren min drev med musikk. Og så var jeg sånn, faen, jeg hadde alltid hatt lyst til å drive med det. Som på barneskolen så var jeg sånn, jeg lastet ned Logic og sånn, men brukte det aldri. Og så sommeren til første klasse så var jeg sånn, lagde en mashup. En ganske dårlig mashup. Altså i starten, jeg har dritmye sånn private soundcloud-sanger, og de greiene der var grusomt å høre på. Og jeg gikk rundt og var dritstolt og viste de gutta på. Jeg gikk rundt og viste de gutta på skolen og sånn, og alle var sånn, kult, det var dritdårlig. Men jeg har sett på de gamle SoundCloud-låtene dine, så er det support fra gutta. Og det jeg har sett på SoundCloud-en din også, altså gutta backer liksom fra, altså. Det var trash-låter, altså. Ja. Og bare sånn, Phil kan det her, og Phil er i gang. Åh, herregud, ass. Ja, men jeg var så stolt av det også, fordi det er sånn, når jeg startet med musikk, så er jeg bare sånn, alltid, jeg følte jeg, jeg hørte på det hele tiden, og var sånn, fuck yeah, liksom. Og så, nå ser jeg tilbake på det, helt grusomt. Fetteren din er også artist, det er Henk, ikke sant? Henk stemmer, ja. Mm. Og han hadde holdt på en stund, han er litt eldre enn deg. Han er 3 år eldre, så han har holdt på mye lenger med det, og da, han var god. Så han har hjulpet meg, det var derfor jeg hadde så sharp learning curve, holdt på å si, fordi han bare lærte meg dritmye. Så skjedde jeg til han. Men, han tar trening, og han jobber dere vel fortsatt en god del med, jeg trykker også? Ja, drivflink produsent. Fan, du, det er imponerende hvor mye research du har gjort, altså. Jo, vi er så vidt. Så da gleder jeg meg jævlig til hva du har fisket fra Fredda. Du funnet opp mye artig med Fredda. Men jeg har skjønt at i din ungdom så var du var veldig, veldig aktiv. Ja. Og du var vel til og med Norgesmester på et tidspunkt? Ja, Norgesmester, ja. Det stemmer det. Og du var vel ikke eneste i familien som var Norgesmester? Nei. Vi har alltid drevet med friidrett i vår familie, da. Så Fanny, altså helsesøsteren min, hun startet tidlig, så bare slang vi oss på, så ble både jeg og søsteren min Norgesmester i høyde. Crazy, da. Så det var mye dere ikke vet, skutt. Det her er det jeg har hørt om, for han er jævlig low-key, så folk vet ikke. Så det tenk å være Norgesmester i høyde, og gutta vet ikke engang, liksom. Jo, jeg vet det. Men hva var det som gjorde at det ikke ble noe mer friidrett? For du må jo ha vært ganske god hvis du ble Norgesmester. Ja, jeg var Norgesmester, og så mistet jeg interessen, for jeg hadde holdt på å drite deg, liksom. Og så begynte jeg med tennis, så switchet jeg, så drev jeg med det i sikkert 5 år eller noe. Og så ble det fotball, og så røk jeg korsbånd, da. Ja. Så da var jeg ferdig med aktivitet en liten periode, i hvert fall. Så nå ble det gymmet med gutta, og... Fordi jeg har hørt jeg snakket med en som kjente deg ganske godt, og hun sa at hun var glad dere ikke hadde gått nummer 1 enda, for da hadde du sikkert funnet på noe annet å gjøre. For med en gang du mestrer noe, da skal du finne noe nytt. Ja. Hvem har du snakket med? Nei, det kan jeg ikke gå inn på. Nei, det er jo komplisert. Musikkinteressen, du har jo på en måte vært interessert, men første gang du fikk testet ut på Landøya ungdomsskole, kan du si noe om det? Hæ? Det startet med at gutta, eller jeg fant ut at det var et studio, for det var en ny skole. Og så var det et dritnært studio der, så jeg begynte å sitte der i frimøtet. Jeg sa ikke til gutta hvor jeg var og sånn. Så jeg satt der mye alene, og så lagde jeg helt, det var dritt beats liksom. Men det var gøy da. Satt og remixa litt og masse forskjellig, men hvordan du visste det? Så de hadde et musikkrom på skolen som... Og så var det liksom en PC og Logic og sånn der, eller var det slags? Ja, det var iMac med Logic og sånn, så det var nice. Shit, det er dritnice da. Mm. Men var det, lagde du der beaten til den Bordello-distracken? Var det du som lagde beaten til den? What? Nei, det var fordi det recordet vi hjemme hos meg da. For da hadde jeg fått studiemonitor og gutta hadde fått stu på loft og... Så hvis noen har lyst til å høre tidlig Mafak, ja, så kan de søke opp Bordello-distracken. Den er grå, altså der var det... Det er det hissige bars, for å si det. Det er hissige bars, altså. Ja, jeg har en kommentar på den her. Fordi de to var jo på buss og samme guttegjeng og sånn, mens jeg var i en annen.
Men jeg kjente jo flere av gutta deres, bare ikke de så godt, før i første klasse. Så jeg husker da den der Bordello-låta kom ut. Så bare, ja, det gud var godt. Men da tenkte jeg sånn, faen, har de lagd den biten selv? Det var sånn, det er høyt nivå på der, for da hadde jo jeg, nå var den kommet da, 9. 10. Det kom ut i, hva var det nå? 9. 10. Husk å gi mikrofonen videre. Nei. Det var 9. tror jeg. Ja. Det var 9. Da hadde jeg lagd musikk i over et år allerede, og var sånn, faen, og bra mix. Helvete. Og det var du sa, når vi recordet med mikken da, så var det jo null plugins på mikken, så bare helt bra take, og gutta måtte, vi ante ikke hvordan jeg skulle recorde, så jeg trykket record, og så måtte liksom gutta bare bytte plass hele tiden på mikken, og bare, yes, nå er det min tur, nå er det din tur, yes. Det var sånn det gikk da. Mm. Bordello diss-tracken har faktisk mye av grunnen til at Bausa ble en ting i det hele tatt. Ja, for det er det neste jeg på en måte lurer på. Mm. Hvordan var det dere møttes? For dere er jo fra tre ganske forskjellige steder, og dere havna i gjeng sammen etter hvert. Men ingen av dere har gått på barnes, altså dere har møtt hverandre etter hvert. Nei, fordi fortell, jeg og ja, Phil... Fortell noe fest og noe greier, ja. Men gi meg en nøyaktig historie. Jeg og Phil har jo vært i gjeng ganske lenge, så vi har jo på en måte kjent hverandre og vært i samme gjeng lenge. Og så møttes dere to da på en fest eller noe. Det får du ta. Ja. Jeg visste hvem Philip var, fordi jeg tror han hadde gamet med noen gutter fra tidlig. Men ja, i første klasse så møtte vi på en fest, og da hadde jo ikke du laget musikk så lenge. Men han hadde mekka en bursdag-låt til en av gutta, som hadde bursdag den dagen eller et eller annet sånt. Og så viste han meg på mobilen, og da keep in mind at jeg hadde sittet og laget mine egne beats og med mine boys liksom bare... Og egne bursdagslåter også kanskje? Ja, litt sånne ting typisk. I sin 8. klasse liksom, så... Jeg hadde blitt 3 år da. Endelig er det en annen fyr som driver med det samme liksom. For jeg hadde aldri vært til gutta sånn her, faen, bli med og lage noen beats da. Og så ender det opp med at jeg bare sitter der, så sitter de på siden. Men det har blitt bra, men så kom Phil da, viste meg den, og jeg bare sånn, ja, det var så jævlig dårlig. Men han visste hva plug-ins var og sånn, så da var jeg med en gang bare sånn, ja, la oss kjøre på liksom, la oss møtes og lage musikk liksom. Og da sa du at du hadde laget musikk med Fredda. Ikke sant? Vi hadde hatt en sesj da. Ja. Og det var ikke veldig gøy sesj, nei. Men det var en sesj. Men det var før vi satt og prodda på TV-høytalere. TV-høytalere og en dritstor monitor, og det var... Og så var det som et lite pre-force da, hvor vi satt og lagde en... Men jeg tenker at det er veldig fin læring å ta med seg, og det er greit for folk. Det er mange sitter der ute som tenker sånn, oi, det hadde vært fett å lage musikk, men liksom ikke aner hvor man skal starte. Altså dere har jo ikke noe sånn musikals bakgrunn utover de gitartimene dine på en måte. Så det er litt sånn, har dere noen råd til sånn, du står helt på bar bakke, men du synes musikk er fett. Hvor, altså konkret, starter du da? Det er bare å, altså, jeg kom også fra ganske hard bakkeholder, som du sa. Jeg bare gønnas. Det lastet ned, eller jeg vet ikke om jeg kan si det, men jeg cracka FL Studio. Det er veldig mange som har gjort det. Ja, ok. Jeg, tenk hvor mange som har gjort det da. Ja, ok. Jeg piratkopier det jævlig mye greier. Det er grusomt liksom. På starten var det på stasjonær PC. Den jeg gamet på. Så gamingen har kommet til nytte av at jeg... Men også cracka jeg bare, lekte meg hver dag. Ofte sånn, når gutta har prøvd å laste ned for det og sånn, så er det sånn, lager en trash beat og stopper med det. Men jeg lagde en trash beat, og så fortsatte jeg med det. Men da kjente du at det var gøy med en gang liksom, selv om ja. Det var helt jævlig på en måte. Ja, og det, jeg tror også det at jeg synes det var bra selv, selv om det ikke var bra. Vi fikk meg til å være sånn, åh, gøy. Ja, det var veldig høy selvtid i hvert fall, det hadde du. Ja, det var det. Sikker på at de beatsa var bra. Ja, jeg hadde litt for høy selvtillit. Høy selvtillit kan jo være fint innimellom da. Ja. Fordi at da blir man veldig uredd. Og det er noe som jeg også tenker med dere, at dere er jo ganske, eller inntrykket mitt er at dere er uredde både i musikken og som mennesker. At dere går bare på, det er litt sånn der, litt sånn, det er sånn deilig ungdommelighet nesten med det, at man bare kjører på og så gir litt faen på en måte. Er det... 100%, vi merker det veldig når vi er vi tre sammen. Da er det liksom, da er det jo ingen grenser egentlig. Faktisk. Nei, altså det er jo helt krisen når vi tre er i studio sammen. Da er det jo, altså det er så mye kødd at det er helt sykt. Men vi får balls da sammen. Ja. Så, og vi synes det er gøy å prøve å gjøre litt sånn ambisiøse ting. Fordi på en måte, vi vet at vi trives med det vi gjør uansett. Ja. Men jeg har også
det jeg også lurer på er liksom, ja, dere møtes på en fest, og så tar dere en session. Er det sånn at med en gang, klikket det med en gang, eller brukte dere litt tid på å få det til å funke? Nei, det ble jo det ble meetup i, på loftstudio til Von Krog på Nesøya. Første gang jeg møtte han ever. Andre gang jeg hadde møtt Phil. Jo, jeg hadde faktisk vært i en session med Phil først. Med noen av gutta. Med noen av gutta i ja, første klasse. Så har vi bare kokt opp noe, noe ræl. Den første vi lagde på loftet da, det er den sangen er ut faktisk. Og den heter... Jo, det er jo det. Det er den biten. Nei, det er den andre. Jo, det er biten. Det er den biten. Du lagde Center of Attention først. Ja, det er jeg. Ja. Faen, kødda. Ja, ikke sant? Ja, det er. Men Lattice er også en tidlig bit. Mm. Det, ja. Ja, så dere la ut ting med en gang. Dere var ikke noe redd for å bare kaste ut ting, på en måte? Nei, det var jo akkurat den første vi fikk ut. Center of Attention 2021. Drammen. Slemfunk. Ja. Slemfunk, Henk, Kisen og Bølla. Det er gullåt, ass. Nei, vi satt jo og kukket opp den biten. Og det var, jeg føler liksom, det er noe av greia til at vi alltid er veldig gassed og sånn sammen, fordi at første øyeblikket vi hadde var at biten satt så jævlig liksom, at vi var helt på samme bølgelinje og satt der og bare nikka liksom. Vi lagde biten på kanskje halvannen time, og så var det tre timer med bare ta på igjen, og så kjøre på. Men vi var jo sånn der, åh, dette her er bra, la oss sende den til Henk, og så kunne han fullføre. Så den biten vi lagde, og den biten det endte opp med å bli, var jo på en måte litt lik, men det var jo de som carryet hele greia. Og så andre eller tredje var det Lattice da. Og den lagde vi, og så kom vi, glemte vi den, og så kom vi tilbake til den. Hvor mange år, ett år senere? Det var ett år senere vi kom tilbake til den, var det ikke det? Ja. Og så det er litt sjukt at vi... så ett år senere går tilbake og tenker sånn, åh, tredje session vi hadde, da lagde vi en fet sang liksom. La oss bruke den biten. Så det gleder jeg meg en gang, holdt på å si. Altså, når dere går i første klasse, og så legger dere ut de første låtene, det er veldig fort gjort at dere begynner å få litt dritt på skolen, eller det kommer noen kommentarer. Hvordan forholdt dere, altså hvordan var det for dere? Det kom lite dritt på meg i hvert fall, unntatt sånn, jeg tok meg ikke så nær av det. Men folk var sånn, i hvert fall til mine beat, så var det sånn der, ja, bro, noen var sånn, du burde prøve litt bedre på det. Men de fleste var bare sånn, faen, fett at du gjør din ting. Og nå ser jo de fleste tilbake på det og var sånn, wow. Nå synes de det er fett selvfølgelig, ja. Men den gangen da, så er det liksom, jeg vet ikke hvordan var det for deres del? Hva har du svaret først? Jeg kan svare, ja. Ja, altså for min del i hvert fall, jeg gikk jo på OPG da. Så jeg ble jo, jeg følte meg ganske fet der liksom. Altså, men vi fikk jo bare positiv tilbakemelding på det. Ja. Så altså, folk digget det vi begynte med. Men altså, folk visste jo ikke hvem vi var veldig tidlig når vi begynte å legge ut musikk. Det tok litt tid på en måte at... Ja, for dere viste ikke ansiktene deres sånn. Da viste vi ansiktet vårt veldig lite i hvert fall. Ja. Altså. Så, men det var bare positivt egentlig. Ja, for min del så hadde jeg lagt ut noen låter på SoundCloud fra før med gutta liksom. Så liksom indre i kretsen min visste liksom litt... De hadde hørt før da. Så, og da, jeg føler sånn, altså når du legger ut en låt i 9. klasse på SoundCloud, så er det grenser for hvor mye hate du får. Alle blir jo bare sånn her, ja, Lattice liksom. Så, ja, jeg følte det var liksom bare mye positiv tilbakemelding, og, men det var litt hate her og der, og det er litt så cringe. Men det var ikke mange av oss. Pluss at vi digget jo det. Det var på en måte derfor vi gjorde det. Og det er jo der med en gang en studiosession, så var vi bare sånn der, vi kan få til alt. Det høres klisjé ut, men vi fikk bås. Men det var sånn dere følte dere på ekte år liksom, det er det jo. Ja, vi ble jo ganske tøffe sammen, eller følte jeg liksom, det var mye mindre stress sånn. Det var mye mer skummelt å slippe helt alene. Så veldig creds til de som gjør det, for å si det sånn. Ja, jeg skulle bare si, jeg følte ikke vi fikk så mye hate på Bausa-prosjektet. Sånn ballpark og sånn, digget alle vennene våre. Ja, og altså når vi solgte låter til Stabbeg-bussene og sånn, og de som liksom var 2 år eldre og 1 år eldre og sånn, så synes jo de bare det var fett. For de forventer ikke at det er, altså det var, jeg skal ikke si at det var høyt nivå, men det var jo overraskende bra sanger for at det var nye sanger, altså nye artister da. Så jeg tror folk synes det er fett litt. Hvis jeg sier hoppe rundt i hoppeslottet, hva sier dere da? Men det var hoppeslottet låta som ikke kom ut?
Har du hørt det da, Søren? Nå må dere grave. Har du hørt det da? Det er noe mer. Ja, det var gøy. Hopper rundt i hoppeslottet. Vi sa ikke hopper rundt i hoppeslottet, men det har jo sagt hopper rundt i hoppeslottet. Det er en stor... Det er jo faen meg, det er jo ikke jeg selv hoppeslottet, det er jo... Det er jo den der... Er ikke det alkohol igjen? Jo, er det... Åh, det er alkohol i deg! Så jeg husker jo ikke hva jeg sier i låten der. Ja. Nei, men det var... Vi huller av sted. Ja. Ja. Åh, herregud. For dere hadde et annet artistnavn, det sa vi jo litt i stedet. Dere hadde et annet artistnavn før dere var Bausa. Ja. Var det den første musikken dere ga ut noen gang sånn på Spotify? Og hvorfor la dere Slemfunk? Hvorfor ble det ikke noe mer... Hva er forskjellen på Slemfunk og Bausa, liksom? Slemfunk er jo kanskje... Altså, hvis vi hadde sittet der og hetet Slemfunk i dag, så jeg vet ikke om vi hadde sittet på din tur her i dag. Jeg tror det her er første gang vi uttaler... offentlig om Slemfunk egentlig. Vi har aldri sagt noe, det har fått masse sånn der. Ja, hva? Ja, vi prøvde å holde det low-key, men nå, det går jo ikke med. Men, altså, jeg er jo glad for at Slemfunk skjedde også. Det var jo på en måte... Det er jo en del av reisen da, jeg tenker at det er jo... Altså, det er en stor del. Altså, det er jo absolutt ingenting å være flau av, og jeg tenker det heller bør være til inspirasjon da, å se hvor ræva dere var i starten, og hvor bra det har blitt nå, på såpass kort tid da. Så jeg tenker at det er jo veldig spennende å se den reisen i stedet for da. Men ja, Edvard, hvis du hadde noe. Ja, jeg skulle bare si at vi hadde Slemfunk, men så hadde vi, det var en av kompisene til Freda som kom med Brødrene Bausa som forslag. Det kan vi jo snakke mer om hva det navnet betyr. Sånn, gjerne. Men, så vi var sånn, det er egentlig mye fetere navn. La oss lage dropplåter på Slemfunk, rullelåter, og så lager vi litt sånn old school, deilige låter. Vi hadde ikke prøvd oss ennå, men vi tenkte, ja, det kan være fett, så da kan vi gjøre det på Bausa. Så har vi to navn, og så lagde vi en, den ballpark, den første låta. Og så var vi sånn, ja, det er jo mye mer lettis. Fuck Slemfunk, altså, herregud, Jesus Christ. Ja, for kan gjerne si litt mer om det. Bausa, hva betyr det? Hvorfor Bausa? Jeg vet, vi vet egentlig ikke, men det høres der som sjefer da. Tror vi i hvert fall. Altså, boss liksom? Altså, boss, ikke sant? Altså, bausiarene er da... Bausarane. Og det er bausarane. Det er ikke bausarane. Jeg tror det er bausiarane. Ja, faen. Bausarane kommer jo fra P3, var det det? Som hadde en artikkel om oss for et år siden. På nynorsk. Ja, stemmer det. Når de hadde en artikkel om masse forskjellige... Ja, stemmer. Ja. Og dere var den neste generasjonen. Ja, så stod «Dei neste». Så da begynte vi bare å si bausarane til hverandre. Men det gir jo ikke mening hvis det ikke har tekst. Hvis man vil begynne å selge russelåter, hvordan i all verden startet dere liksom det greiene der? Sånn der, hvordan kom... Altså, det er klart man har fått to, så har man en referanse, ja. Det har startet med Bordell og Distrack igjen. Ja, vi skal tilbake dit igjen da. Vi skal tilbake til Bordell og Distrack. Vi skal tilbake til Bordell og Distrack. Da fikk han som var med å lage den, han fikk en melding på Instagram. Og de gutta, det var noen Sandefjord gutter, som lurte på om... vi kunne lage en låt til de, og vi var litt sånn, hæ? Vi lager ikke låter, det er bare hvilke låter er det du snakker om, liksom. Bordell og Distrack var jævlig fet. Og så var det litt sånn, ja, selvfølgelig, og da var det der det startet, da. Og så ut vi en låt for 2000, så det var ganske... Så 2000 var det? Det var major... Nei. Var ikke det... Var det ikke 4000? Det var 4, ja. Det var store penger, ja. Ja, mega penger. Jeg husker også, for Slemfunk, så hadde vi jo sendt 20 busser DMs daglig. Husker dere ikke det? Vi satt jo... Men det som var sykt var at vi den der første låten klarte vi å selge drithøyt. Altså, det er sånn shit vi tar nå, liksom. Hvordan da, liksom? Fordi vi hadde på 300 artister på den, men da satt vi oppe i Fred's studio og sette dritmye DMs til busser og sånn, ja, ta en gratis låt fra oss. Ja, så det var gratis først, og så liksom... Ja. Ja, men den DM-greia funket egentlig ikke. For da, det var liksom, vi hadde den ene biten, men... Og Center. Ja, men det var bare på Center of Attention. Vi hadde jo sånn... Da får du en referanse, ikke sant? Da er du i gang. Selge inn Henk, Bølla og Kisen for å få så ut den låten, liksom. Ah, for da var de tre i gang fra før. Ja. Ja, ikke sant? Ja, de var litt rutta. Så hvis du har noen folk rundt deg som er interessert, sånn som du hadde fetteren din, så kan man gå tilbake og prøve å bruke de litt, da. Ja, men selv etter den låta, så var det ikke sånn at det rant inn med meldinger om en ny låt, for å si det sånn. Så vi var heldige da, vi kjente litt 0-2-ere, som er 2 år eldre enn oss, og så kjente vi 0-3-ere, 1 år eldre.
Så da var det liksom bare snakke med de vi kjenner og så få inn låter. Og så gikk det ganske bra da. Spesielt når vi begynte med 03. Det var liksom da, og da var vi jo i andre klasse også, så det var jo litt sånn vi var litt closere med de. Ja, dere har, som du sier, har lagt veldig mye forskjellig. Hvis jeg sier slå noen med en eplepai, hva sier du da? Hæ? Hvorfor skjønner jeg ikke den? Det er jo 7. mai-låten til meg og Henk. Den er ikke ute. Det er det du slå noen med en eplepai. Kompis, det er 17. mai. Kompis, det er 17. mai. Fy faen, den biten er faktisk eller, dum. Eller for eksempel, bli med meg til Kjømme. Kjømme meg til Kjømme. Så er jeg med. Feier. Inntrykket mitt da, første gang det liksom virkelig begynte å skje noe, det var rundt Mobis. Stemmer. Vi har hørt liksom deler av den historien før, men kan dere si nøyaktig hva som skjedde når det var både Mobis ble også All Night tatt ned på samme tid? Ja, altså for det første så hadde vi jo en god høst med de dekklåtene til 03-russen. Og vi kunne begynne å øppe prisen litt og sånn. Så vi var jo sånn til konsepttiden, og vi tenkte kanskje vi fikk rulle litt med 03 og sånn, så var vi sånn der, nå må vi bare lage jævlig mye, og bare bangers liksom, kjøre på liksom. Så da var det bare, vi hadde alt for mye. Vi var ikke noe effektive på den tiden, ikke sant? Så, og vi lagde blant annet, det var der vi møtte Ullis. Vi lagde hjemmesnekker og hele pakka til bussen hans. Så vi hadde mye prosjekter gående. Og så husker jeg vi var på Hemsedal i påsken, på påskevalen. Og så skulle vi søndag, påskevalen var ferdig lørdag, søndagen skulle vi levere inn alt, ferdig liksom alt. Så jeg husker å våkne opp på søndagen og så måtte mikse litt og sende inn og bare, åh, det var så pes. Så den søndag kvelden så var vi sånn, nå er vi ferdig med musikk, vi kan ikke lage mer, og så var Phil fra siden sånn her, jo, jeg snakket litt med Stabbeknamnet, de har liksom en låt, kom i studio mandag, det er helt mentalt, så da dro vi til Phil, og så ble Mobis laget på mandag og tirsdag. Ja, så det var to dager på hele låta, så var det, men dere miksa og mastera selv og sånn, eller hvordan gjorde du det? Ja. Så det var to dager, og så var Mobis laget? Ja, eller vi hadde en demo liggende fra, altså, det var ikke mye, det var liksom en 8-bar loop og... Ja, det var refrenget. Ja, ryker eller skjer. Den hadde vi. Men, ja. Det er jo to, vi lagde, jeg, Thomas og Joey, Ginger og Tom Skala, vi lagde jo først en, husker dere Mobis VM? Ja, sånn da. Det var en helt annen bit, og den tror jeg ikke du har hørt. Den har jeg faktisk ikke hørt. Ok, bra. Og så var det mandagen, så kom de hjem fra Hemsedal. Jeg hadde ikke vært i Hemsedal. Jeg husker ikke hvor jeg var. Jeg tror jeg var i Paris da eller noe. Men da kom de inn i studio og var sånn, vi har en demo liggende her, liksom. Fordi de jeg var ikke med, jeg var på bandykamp når dere lagde den. Det er riktig? Ja, noe sånt. Ja, og så viser jeg den, og så er det sånn, nei, la oss prøve på den her. Så bare flyttet vi versen over. Og så ble det Mobis på, to dager, så det var, ja. Mafak og BG måtte komme inn clutch på den biten, ass. Men ja, så det var ikke en sang vi hadde planlagt. Men sånn, når dere slapp den med en gang, var det sånn, merket dere med en gang at det var en forskjell, eller tok litt tid før den fikk fotfeste? Det startet med at vi hadde den SoundCloud-linken, da var den ikke ute. Og så sendte vi den til gutta, og gutta ble helt hektet på den, så vi var sånn, oi faen, det her kan faktisk være en banger, liksom. Dere hadde ikke en mistanke der og da at dette var noe annerledes enn dere hadde gjort før? Fordi det var sånn, jeg følte bare sånn, det var en fet sang, liksom. Men det var ikke liksom så, det er veldig simpel. Så jeg trodde ikke at det liksom skulle ta av. Men den tok jo greit av, for å si det sånn. Og hva var grunnen til det? Hva skjedde? Hva var det som gjorde at det plutselig, ok, litt og litt og litt, og så klatret han jo, ja, jeg husker ikke hva det var til slutt, ja, men opp på 5.-6. plass eller noe? Ja, på 5. til slutt. Men ja, det var jo vi, når vi hadde lagd så mye låter fra liksom januar til april, så var det liksom ting vi hadde jobbet med, mange sessions, og vi var dritleie av alle sangene. Mens Mobis, når den kom så fort, så var vi liksom ikke leie av den. Så jeg tror i hvert fall det var derfor jeg digget den så mye. Jeg tenkte jo den er mye bedre enn de andre, men det var sikkert bare fordi jeg ikke var leie av den. Så vi var jo sånn, la oss for en gang skyld prøve å promotere litt på TikTok. Og da ble det jo bare å smelle ut. Jeg tenkte her er kvantitet og kvalitet, altså. Så jeg begynte å spamme med sånn jalla-greier fra skolen og bare sånn. Og så var det en video fra rulling
som bare tok helt fullstendig av liksom. Det var, hvor mye snakker vi? Den fikk en halv mil visninger på altså sånn, jeg postet den og redigerte den klokka fem på natta på rulling. Og når jeg kom på skolen så var det sånn at jeg kunne swipe, så gikk den bare opp 1000, 1000, 1000. Så og da gikk det liksom fra 1000 streams om dagen til 10.000. Og det var jo mye sykere enn det vi noensinne har gjort før. Men var det låta de responderte på da, eller var det videoen? Video var jo noen ordentlig kjekke gutter i baris i bussen. Og så videre derfra på en måte. Ja, ja. Men det viser jo litt i andre artister også, sånn der folk lurer på hva skal jeg legge på diktet. Det mitt inntrykk er bare legge ut noe, bare gjør et eller annet liksom. Det er så mye bedre enn ingenting. Det ble jo en trend, det der, hva kaller man det filteret, hvor det går sånn der sakte. Stemmer det. Det var det som BG reagerte, nei, redigerte og bestemte seg for det filteret klokken 5 på 18. Det var rakt. Genistrek. Jeg satt der med tolvskala, hadde fått i oss en god mackern, og så satt vi sånn der, og så kom jeg bort til det filtret og var sånn. Ikke sant? Så da kjente vi sånn der, nå skjer det ting her, og da var det sånn der, boom, 10.000 om dagen, 10.000, 13.000 var liksom rekorden. Og da hadde du også mer attention neste gang dere slapp. Og så fikk du med han mannen, han promoterte det jo hardere enn noen andre. Ja, det var ikke meningen. Nei, altså han kjente han ikke, altså ja. Nei, måtte jo til slutt bli kjent med han på DM, så altså. Mannen. Men ja, vi hadde Hall of Fame kommet ut. Ja. Det var liksom den eneste låta etter Mobius. Ja. Sammen med mine låter da, til Bar. Mm. Men så ble de tatt ned da. Men hvorfor ble de tatt ned? Helt ærlig, hva var det som skjedde? Vi fikk en mail fra DistroKid hvor det sto, dette er Spotify sin beslutning. De mistenker fake streaming. Ja. Liksom. Og dere har ikke kjøpt streams? Nei. Nei, altså jeg vet ikke hvordan man gjør det en gang, jeg. Så, altså hvorfor skulle vi gjort det? Det gikk jo jævlig bra. Det var det som var på en måte det vi liksom stussa litt på, bare at de låtene som ble tatt ned. All Night hadde liksom en uke med akkurat begynt å gå opp litt. Men da er det sikkert at de har sett at det har vært unaturlig da. Dere har hatt en lav aktivitet sikkert da, lenge på profilen deres, og så ser de oi, plutselig skjer dette, og så er man på en måte ikke vant til å se sånne spikes kanskje da. Man, at det er det som har trigget et eller annet, jeg vet ikke. Ja, det men det ga jo bare en positiv effekt da. Ja, det er det. Det hjalp oss jo. Men det, samtidig så er det sånn, det gir jo ikke mening, fordi du har sånne influencer som er sånn, ah, litt på sangen min, 1000 ganger. Jo, det at den ble tatt ned var jo genius. Det fikk den til å. For da kom etterspørselen. Ja, ja altså vi deppa jo ganske grovt en liten stund i perioder oss. Var du på ferie da? Jeg var på ferie i Marbella, det stemmer. Mobius ble tatt ned litt før. Og så var jeg på ferie når All Night også ble tatt ned. Og det, man får melding sånn en uke i forveien. Det er sånn, denne låta blir snart tatt ned. Så han var sånn, faen. Så jeg bare streamet seg og dobla seg, for det var akkurat når den hadde begynt å gå litt opp. Men var det på en måte liksom made it moment? Var det da du skjønte, oi. Når, eller har dere hatt et annet sånt øyeblikk hvor dere skjønte? Eller var det liksom første gang dere skjønte at, oi, nå skjer noe her liksom? Det var Mobius, det var made it moment for meg i hvert fall. Ja, det var det. Og så ble det veldig sånn ikke made it moment når vi var borte. For vi tenkte jo det var verdens undergang, så vi var sånn, faen gud, hva gjør vi? Og så måtte vi bare utvikle det der mindsetet med sånn her, when things go bad, it goes better. Ikke sant? Og så gjorde vi jo det da. Så når vi til slutt fikk det ut etter, det var da Ullis kom inn clutch, som vi hadde kjent fra tidligere selvlåtene. Han hadde jo ligget med skade på sykehuset ganske lenge. Han skulle jo bli krigeren i militæret, for å si det sånn. Men det fikk du ikke gjort. Så da har han fått tid til, i løpet av sommeren til å ligge og pønske på hva faen skal jeg drive med liksom. Mm. Og så plutselig når ting begynner å gå dårlig for oss, så kommer han inn og er sånn, gutta, jeg har en idé. Kan ikke jeg, dere kunne trengt liksom en manager, for jeg føler musikken deres fortjener å bli hørt fra flere da. Så da kom jo han inn og vi tenkte at Ullis hadde kontroll, fordi vi hadde kranglet masse om kontrakter og sånn. Når en 18- og 19-åringer krangler om russekontrakt, da kan det gå hardt for seg. Men det, fordi at det er en litt morsom historie da. Dere får voldsom suksess, og så, da er det sikkert masse majors som er ute og spør og lurer. Ja. Men så velger dere å gå for en gutt på deres alder, like gammel som dere. Ja, et år eldre. Hva lå bak den avgjørelsen der? Altså, du startet jo med. Ja, vi, like etter alt det her skjedde, så satt jo vi og kriget med våre russlåter til vår buss. Og så ble vi kalt inn på et møte angående Player. Russlåten vi har med, ja. Og så var vi på møte. Vi ble dritgæst, jeg og Fred, fordi vi var sånn, åh, det er musikk. De som kanskje sa en oss, liksom.
Og så egentlig var det bare en fyll og matpakk i Jonelknyggelått. Jeg visste ikke noe om det her. Og så, altså ja. Dere to var på møte alene? Ja, det skulle være til vår buss. Og så var det sånn, ok, vi tar med begge, liksom. Vi gjør det bausa låt, liksom. Mm. Og så kommer vi fra, nei, går vi fra møte med god følelse. Vi skulle bli signet, kanskje. Få en tips til alle som får den type kontrakter. Ja, det er bedre å vente litt. Se om vi kjenner noen som du kan, ja. Bedre å vente og ta det litt saktere. Og så da kommer Ulis inn i clutch igjen, da. Men Ulis, kan ikke du komme hit litt? Helst ikke. Kom med, da. Men hva er det som gjør Ulis til en god manager, synes dere? Eller hva er det han er god på? Han tenker ganske annerledes fra oss. Vi tenker ganske kreativt, mens han tenker veldig kynisk på ting. Så blir det en ganske god match. Fordi når du er sånn kreativ fyr, så kan du tenke at ja, ting er bra, og liksom, ja, du skal ikke pushe så veldig på folk for å høre på det. Er sånn, liker du det, så liker du det. Men det er jo egentlig ikke sant. Du må være ganske boom, boom, boom for å... Kombinasjonen er fint, tenker jeg. Ja, det funker veldig bra. Så, at dere har det mindsetet som han har det andre. Ja, i tillegg så har han liksom vært sånn, han kan godt ha noen stygge blikk hvis han har gått litt hardt fram, liksom, mens vi får leve i solskinn. Ja, men det er kult. Kan vi bare gi dem til Ulis også? Bare kjapt fra deg også. Hva tror du er grunnen til at de gutta her gjør det så bra? Hva er det som er på en måte unikt med bausa? Hva er det som har gjort at det har funket så bra på så kort tid, tror du? Jeg tror det viktigste er for bausa. Har egentlig alltid vært å aldri lage noe som på en måte funker. De har aldri gått inn med en mindset om å sånn, nå skal vi mekke noe som funker, eller vi skal ta noe som er på topplistene og lage det. De har alltid hatt en visjon, og den dag i dag har vi fortsatt krangler om at de har lyst til å lage det de synes er fett, og jeg er sammen med en gutta, kan ikke vi lage noe som også funker? Og så er det når man finner en gyllen i mellomtingen, at man har noe som både dere synes er fett, og som funker også. Det tror jeg er den ene viktige grunnen. Det andre tror jeg at, jeg tror artister er litt sånn, det er litt fotballspillere. Jeg tror man blir aller best når man får fokusere på akkurat det, og liksom lage musikk, og så kan jeg ta resten. Så, egentlig. Nei, men som fotballspillere, så bare spiller fotball, skjønner du. De er ikke ute og selger billetter utenfor stadion, liksom. Bare, ja, jeg tror det er de to viktigste tingene, egentlig. Vi er en god match, da. Ja, 100%. Og så er vi jo kompiser også, og det er en blessing and a curse, men mest, først og fremst en blessing. Så shout out til Ulis, fantastisk. Tusen takk for det. Mannen som fortjener sine blomster. Ja, vi var litt skeptiske til det, men vi tenkte sånn, ja, ok, da får vi prøve det en gang også. Siden vi hadde litt penger til å bruke på promotering, ja. Så lagde vi en sånn TikTok-konkurranse for å vinne 10 løk. Så det ble jo bare en fyr som vant i, da. Det var en gratis låt, og det var bare... Ja, så det anbefales ikke å kjøre sånne konkurranser. Det blir bare kaos. Nei, ja, det, altså, eller sånn, det funker jo for mange. Det er ikke sånn for å putte noen i dårlig lys, men vi, altså, jeg bare synes ikke det er så gøy, liksom. Vi er veldig fan av å lage egne videoer, da. Promoteringsvideoer og sånt. Vi ser det, er det gøy, men da har du det opp flere ganger. Ja, vi digger det. På kjøretur og... Men det syns jo at dere liker å gjøre det, så da blir det jo bra på en måte, det funker. Nå skal vi over til et nytt segment. Jeg har litt flere spørsmål, men før det så skal vi rett og slett sende gutta ut i Bausa-quiz. Oi! Så det er dere mot hverandre. Så nå må vi ha på plass litt whiteboard, så hvis vi vil ha en liten 5-minutters pause, så kan vi jobbe. Bausa-quiz. Let's go, guys! Nå kommer Bausa, Pep. Er det noe... Er det her? Ja, det er det. Er det her? Er det her? Det kan godt hende. Ok, da er vi klare. Da har vi fått litt fun light i glasset. Ja, bra. Sir. Ikke sponsa. Ok. Da skal vi altså i gang med Bausa-quiz. Det er 12 spørsmål. Og vi skal nå teste hvem som har best kunnskap, både om Bausa og om hverandre. Dere skriver svaret, og så snur dere på tre. Ok, er vi klare, boys? Da er første spørsmål. Hva er Phil sin favorittartist å høre på i dusjen om morgenen? Dette er ifølge da hans kjæreste. Hva? Ok, er vi klare, boys? 1, 2, 3. Hva er det du? Bausa? Vet du hva? Du får poeng, men svaret var Phil. Men du får for Bausa. Men hun sa egen musikk, så du får for Bausa. Så da er det 1 poeng til Phil, og så er det 0 der. Men det var to gode... Du sa 1 poeng til meg. 1 poeng til Phil. Ok, da går vi videre til spørsmål nummer 2. Hva var min mest spilte låt på Spotify i 2023? Din? Min mest spilte låt på Spotify i 2023. Jeg vet at du har... Du har vært på... Nå må ikke du røpe noe til de andre her, da. Jeg trenger å svare jeg vil. Klokka går. Din? Da snur vi på tre. 1, 2, 3. Jeg hadde ikke låt, altså.
Hva står det der? Jeg trodde du mente din låt. Nei, min mest spilte låt, ja. Wow, jeg trodde du mente som artist. Og det er bare en som har rett. Har jeg rett? Og det er faen meg helt riktig! Jeg skrev turné! Jeg misforstod hele greia, jeg trodde du mente at du har laget en sang. Nei, det er aldri i livet. Som, William, det har jeg forsovet også. Som på Spotify Artists, som gjør din. Min mest spilte låt. Ja, du har laget en sang. Nei, min, den låten jeg har hørt mest på. Ja, men jeg misforstod hele greia. Da hadde jeg jo selvfølgelig galt det. Altså, han gjentok det fem ganger. Ja, men, ok. Hvilken låt? Hva er min mest spilte låt? Min mest spilte låt er jo... Hva er det da? Charmant Gemmestek? Skjønner du hva jeg mener? Ja, jeg skjønner hva jeg mener. Jeg misforstod det sånn. Altså, min mest spilte låt på Spotify i fjor. Klokka går. Ok, jeg skrev turné. Det var en misforståelse. Jeg hadde klart den. Da må vi ha fokus neste runde. Spesielt, jeg skrev turné. Spesielt du, begge, som henger etter. Ja, du skulle latt den stå der. Kjør du over til seg. Ja, for jeg skulle ikke falle i fella og tenke... Altså, jeg visste jo egentlig... Det var faktisk turné. Og når dere ga ut turné, så husker jeg sa at jeg ikke likte den så godt. Men så endte det opp med å bli med og spille låt. Der ser du. Der ser du. Ja, men TikTok'en husker jeg at du gikk gjennom topp 50 og var sånn, og så Bausa. Nei, hva heter vi Brødre Bausa? Brødre Bausa! Med en ny låt. Glemmer aldri. Brukte turnésounden på en TikTok-giving. Ja. Og etter det så gikk den jævlig viral. Det husker jeg. Let's go! Det var... Ja, det er det nå, kanskje. Ja, det kan jeg være med dere, ja. Men uansett, ok. Da skal vi videre til spørsmål nummer tre. Dette synes jeg er et veldig bra spørsmål. Og jeg skal ha det i rekkefølge. De fem mest spilte låtene til enten Mafak, Phil, BG og Bausa. Så alle artistnavnene deres inkludert. Jeg skal ha fra 1 til 5. De fem mest spilte. Ikke på min bruker. Ikke på din bruker. Ok, nå må jeg forstå. Okay, så hvis du skriver ned hva som blir spilt mest. Altså, totalt flest avspillinger på Spotify. På låter som vi tre har lagd. På låter som, hvis bare du har lagd den, så tels det. Ja. Så, okay. Ikke sant? Ja. Hvis noen av dere klarer den her, så er det 2 poeng i kassa. Her er det bonuspoeng, for det er vanskelig. Alle 5. Ok? Og den er hard. Da snur vi på 3. 1, 2, 3. Skal vi se. Nei. Åh, jeg gleder. Åh, man er langt over. Få se. Er den? Få se på din... jeg kan informere om at... Ingen er riktig. Damn. Men alle var close. På første plass så har vi turné, den har 15,5. På andre så er Mobis med 11. Den har alle, ja. På tredje, helt riktig Edvard, så har vi Jagger, som har faktisk 6 millioner i kveld. Oi. På fjerde, så har vi en låt dere to har laget. Det er Shara Bank. Den er det, ja. Jeg trodde det var Night. Yes. Den har 4,96 millioner. På femte, All Night med 4,91. Ok. Manifest var en av det, altså. Manifest er ikke, den er på 4,7, tror jeg den er på. Men Norwegian House Mafia nådde ikke opp denne runden her. Og da er spørsmål nummer 4. Det er, hva er den minst spilte Bausa-låten? Og da er det bare artisten av Bausa. Bare Bausa. Den minst spilte. Som fortsatt ligger ute da jeg sjekket i går. Ligger den fortsatt ute? Av de låtene som ligger ute på Spotify. Som under brukeren vår? Under brukeren Bausa. Ok, da kan vi snu. 1, 2, 3. Og det er selvfølgelig riktig, Edvard. Yes! Det er jo det. Den er på brukeren vår. Den er på brukeren. Jeg bladde nedover i går, og den har solig klart færre spilt. Vi skulle jo ta ned den. Den var ikke 20 000 plays engang. Jeg trodde den var off på brukeren. Jeg tenkte på den. Jeg må bare beklage deg, gutter. Skal du sette på Slip & Slide nå? Nei, den skal vi slippe på. Ja, det er greit. Ja, vi har sjekket en gang, og da var den her fortsatt. Nå er det fokus, boys, for nå er spørsmål nummer 5. Og da, hvis dere vet sånn cirka, så holder det. Jeg har 4 riktige svar, nei, 3 riktige svar her. Hvor i Norge kommer navnet Brein fra? Hvor i Norge er opprinnelsen til navnet Brein? Kan vi svare liksom 3 svar? Du kan svare 3 svar, men det er 1 riktig, og jeg vil ha det svaret. Så hvis, du kan ikke svare 3 forskjellige steder i Norge. Dette er da Edvard sin Brein-slekt som jeg skal ha opprinnelsen til. Ok, er du klare? Da er det bare å snu tavlene. Ja, det er... Åh, du har rett!
What? Hvordan visste du det? Jesus! Ja, det er helt, hva er det du skrev? Jeg var dårlig. Ja, det var nesten, det er Fåberg. Fåberg, ja. Ja, men det er fortsatt. Hvordan synes du det er fint? Wow, det hadde jeg ikke trodd. Han har familie. Ja, jeg har jo sagt det så mange ganger. Men det er fortsatt imponerende, synes jeg. Det er sterkt, ass. Ja, det er sterkt. Men har du to poeng nå? Ja, to poeng. En? Nei, du har også to. Jeg to. Du tok snippet til deg. Ja, nettopp riktig. Ok. Jeg ser det. Da går vi videre til spørsmål nummer 6. Hvorfor bruker Edvard brille på scenen? Men altså, det er ikke noe, hva man kaller det for det, eller? Det er på en måte, jeg har spurt litt forskjellige kilder, og det har gitt meg det samme svaret. Da snur vi på 3. 1, 2, 3. Og det, ser, er helt riktig, og den falt av scenen lys. Du kan gjerne ta den, Philip. Det er en spesiell anledning til at han bruker briller på scenen. Nei, så Philip er mest presist i forhold til det jeg har fått. Pilenhet på lys, jeg bruker piler og... Ja. For du falt av scenen, ikke sant? Ja. Ikke sant? Men jeg bruker briller på scenen for å ikke tryne av strobelys. Ikke sant? Yes, riktig. Alle får det. Alle får det. Ja, alle får det. Ja, det går ikke an. Ja, det gikk ikke for riktig på. Bare en riktig på. Men det var før årets hjemmestrekk, så tryna du vel, og så... Ja, det var helt sjukt. Da kom du rett fra... Det er ikke epilepsi, jeg vet ikke helt hva det var, nei. Men strobelyset rett tilbake meg, så jeg snudde meg. Og så er jeg rett inn i strobelyset og bare landet på nakken. Så alle får riktig på det. Alright, da kommer spørsmål nummer 7. Og det er, hvor er Phil født? Hvor er Phil født? Det her. Ok, da står vi på 3. Å, det er helt riktig. Det er Sjøen, baby! Yes. Det er skinken, da. Det er Schweiz, ass. Det er imponerende. Ingen av dere hadde klart den der, da. Nei, det var klart til og med byen. Jeg sier Paris først, ass. Det er bra, boys. Han nevner det en gang i måneden, så er det ikke så vanskelig. Ok, da trenger jeg å vite hva Edvard sin klokkeklare favorittfilm var som gutt, når han var liten. Så var det en film han aldri kunne slutte å se på. Kan jeg velge flere? Fikk jeg beskjed av Anne? Nei, jeg vet jo det her. Det er i hvert fall en moren til Edvard var veldig insisterte på at han var stor fan av. Ok, da kan vi snu. Og det er bare en som er riktig, og det er Philip. Det var det moren din sa. Jeg sa det. Hun sa ja, og han så på flokklippa hele tiden. Let's go! Mutter, det er ikke sant, ass. Jeg er så mye på flokken, jeg er helt sikker på at jeg setter det. Oi, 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 oi. Det er veldig gøy. Da må jeg bare beklage, ja. Du er jo på en måte fasiten. Det spørs, ja, det er... Men vi gir den til Philip, dessverre. Jeg er nødt til det. Jeg brukte pålitelige kilder her. Jeg vet mer om han enn det han vet om seg selv. Har du betalt mamma for å gi deg svar her? Ok, da er vi på spørsmål nummer 9. Og da vil jeg vite opprinnelsen til artistnavnet Mafak. Det ble Mafak og ikke von Krieg, for eksempel. Ja, den ble jeg tråd om. Den er på det hele greier. Ok, klar, ferdig, gå! Søstre, du får ikke riktig, dessverre. Det var ikke søstra. Det var en... DJ for jur. Ja, jeg skrev jur. Og du het da opprinnelig DJ. DJ motherfucker. Helt riktig. Jeg skrev jur. Bindesek DJ, bindesek fest. Det er så linjer. Og da var altså, backstoryen er da at Fredrik hadde sin første DJ-jobb som 15-åring på Lyngør. Yes, DJ motherfucker. For jur. For jur. Det er viktig også. Og så var han sånn der, DJ motherfucker. Jeg var der. Før innspurten her, så har vi altså 5 poeng til Philip, 5 poeng til Fredrik og 3 poeng til Edvard. Mamma. Ok. Da skal vi til en annen ting som faktisk har blitt rømpet allerede i episoden, så har dere vært fokusert der, så har dere fått det med dere. Hva er mellomnavnet til mannen til venstre om her? Vittes, det er viktig å skrive det riktig også, igjen. Ok, dere må skrive det riktig. Bra, det er sexy, mann, det er. Ja, det er sant det. Ok, klar. Vent da. Du får sånn, du skal få unntak. Vent da, jeg må det sånn. Ok, klar, ferdig, gå. Ja, jeg skrev Fredrik Kristoffersen von Krog, og så Kristoffersen der. Det er uansett feil, så da... Kristoffersen! Han heter Fredrik Kristoffer von Krog. Så da har Fredrik feil helsen! Ja, det er deilig! Oi, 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 mine damer og herrer! Oi, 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 oi!
Fredrik Kristoffersen von Krog. Ja, men er du sier det? Det er jo han. Ja, han lever som han. Krist, men Jesus fucking Christ, vi har sagt det bare ganger da. Men da er det to spørsmål igjen. Og da, dette her synes jeg er et veldig bra spørsmål. Hva har bestemødrene til Philip og Fredrik til felles? Det var et kjentrine. Bestemødrene? Bestemødrene. Og hvis ikke... Da snakker vi... ja. Ikke... ja. Jeg er ganske sikker på at det er... ja, altså... Jeg er ganske sikker på at det er mormor. Ja, og... ja. Ja. Ok, da snur vi på tre. Og det er en som er riktig, og det er Philip. Er det, ja. Det er helt riktig. Let's go. Helvete. Piano. Ja, begge... ja! Begge bestemødrene var pianister. Altså, ene var jo til og med profesjonell pianist. Var det bestemoren din? Ja, men en av de var jo profes... altså, var jo... var det mormoren din som var ekte pianist din, som jobbet som det? Ja, spør du meg. Ja, det var jo... det var kanskje din... Min var pianolærer og litt sånn, ja. Stemmer, ja. Den hadde mine gode, da hadde mine gode pianotimer etter skolen med vafler, altså, det var deilig. Men jeg gjør opp for forrige... Se for deg der, se for deg der. Det er desember, og så skal gutta på ferie. Ja, jeg skal til Femmen på Lillehammer. Det har jeg kanskje sagt de tre siste årene vi har vært sammen. Hva bestemødrene deres drikker Edvard, med? Edvard, vet ikke jeg. Hvis ikke du klapper igjen nå, så er det minuspoeng for å klage på dommeren. Ja, vet du hva? Jeg tar den, gi meg minuspoenget. Det har jeg ikke sjans til. Men, eller er det bonusspørsmål? Det kommer et spørsmål. Det er siste spørsmål nå. Og det spørsmålet er, hvem spiller gitar på sangen All Night? Da er vi klare for å snu. Det er altså allmenn kunnskap, liksom. Alle vet det. Og det er helt... korrekt, alle sammen. Det er stefaren til Philip. Nei, til Fredrik. Nei, stefaren til Edvard, som spiller på All Night. Delt seier til Mafak og Phil. Edvard, du fikk det minuspoeng også. Good game. Endte ned i søla. Nei. Ja, yes. GG's. Bra jobber, gutter. Bra jobber. Rare spørsmål. Ja, mine kjære venner, da går vi videre i intervjuet. Gratulerer med seieren til Philip og Fredrik. Og takk for at du deltok, Edvard. Ja, bare hyggelig. Brødrene Bausa er oppløst. Hva sa du? Jeg sa at Brødrene Bausa, de er, ja, det er, det. De er oppløst. Men det er ikke Mødrene Bausa. Nei. Kan dere fortelle litt om, altså dere har en fantastisk eieren. Kan dere si noe om hva de betyr og ja, litt om Mødrene Bausa, rett og slett. Mødrene Bausa, som man kanskje kan gjette, er mødrene til de tre medlemmene i Bausa. Så det er Freda sin mor, min mor og Fyre. De har... jeg føler liksom, de har alltid vært liksom... og backa litt hver for seg. Men det er sånn, kanskje siste, spesielt siste året, så har de blitt sånn heia-gjeng. Som backer hele tiden. Moren til Phil er jo helt sinnssyk på, hun er bedre enn oss på internett liksom. Så hun sender jo inn til gruppa vi har med dem hele tiden. Nye ting som blir lagt ut av oss da, uten at vi vet en gang. Så de er på middager og møter sjefer til festivaler og sånn litt tilfellig. Og bare peiser på med love hjemmefra. Mm. Det er sånn, mamma sender oss artikler som ingen av oss har sett liksom. Sånn artikler fra sånn langt opp i Nord-Norge som vi ikke vet om. Så hun er god på det greiene der, mødrene våre er supportive. Mm. Hvordan er det å ha en sånn backing? Det må jo være veldig... Jeg blir i hvert fall, jeg ble nesten litt rørt, spesielt når jeg satt og snakket med, liksom, jeg fikk jo møte moren din, og høre hvordan de heier så jævlig på unge gutter som tar et litt annerledes valg, da, som ikke går liksom studieveien, og de, altså, de backa altså så... Hva betyr det for dere, på en måte? Det betyr veldig mye, og det er veldig gøy at de alltid liksom vil være med oss, enten se eller... De hører, altså de digger musikken vår, så mamma spør jo hver dag om jeg kan høre det vi har laget i studio da, liksom. Så det, hvis jeg setter veldig stor pris på det i hvert fall. Ja, det er kjempestas å komme hjem til. Det er sånn 5-10 spørsmål som går inn hver dag, ja. Så vi blir veldig mynt på hva vi driver med, hva som skjedde i dag og sånne ting. Så de er veldig interesserte. Og så kommer de noen ganger på konsert og er jo sånn. Så altså, jeg har aldri kjent mamma så
på en måte, jeg har alltid sett på henne som voksen og sånn, men når det er på Bausa-konsert, så blir det litt ungdom for. Det er sammen, da går det an for seg. Men det jeg bare tenker, det skal være jævlig takknemlig for, altså, at dere har sett pris på de som backer dere sånn, altså. Det var veldig hyggelig for meg å se det, så jeg blir nesten litt rørt bare å snakke om det, for det var så hyggelig da. Og se de bare, og de bryr seg så mye om dere, og backer dere skikkelig, ass, alle tre. Moren din fikk jeg ikke mulighet til, men hun var på FaceTime, og hun var så engasjert og sendte meldinger, men det var skikkelig hyggelig da, så det må dere, ja. Shout out mødrene på Isas, det er helt rå, ass. Og det som også er ganske lett, så er at fedrene våre kjenner jo ikke hverandre. Jeg tror ikke det, de backer oss veldig de også, ja. Så pappa er jo like interessert som mamma. Mm. Bare at han kanskje ikke er med i mødrene Bausa sin chat liksom. Mm. Nei, de har ikke laget Messenger-gruppa. de har julebord og greier, de til og med. Men dere har backing innfra, det er veldig hyggelig. Men dere sa at mødrene Bausa ofte er på konsert. Og da lurte jeg på, kjenner noen av dere noen som har blitt kastet ut av Bausa-konsert? Var det? Hvem? Ja, det var jo guttas første solo-konsert på Sentrum Scene. Da mamma er ikke så fan av vektere, så da gikk det sånn. Trenger ikke å si mer om det, kanskje. Nei. Men dere, tilbake til konsertet. Når du sier det, dere hadde jo en konsert nå på Sentrum Scene. Yes. Kan dere si litt om hva som går ned i å sette opp en sånn konsert? For man kommer dit, man ser et show, og så drar man en time. Hva er det som skal til for å få til å sette opp det greiene der? Liksom? Mye mer enn det folk... Altså, det er så mye. Det, hva da? Det er alt fra planlegging, og vi hadde jo russemusikk-kjøret rett før det. Og det var jo ikke sånn veldig god timing, men så vi var litt slite og sånn. Men det er setlist, lys... Dekorasjon, pre-party, after-party, det er mye. Men det er gøy da. Så det var jo vår første solo-konsert, så det er jo... Det var gøy for oss. Jeg tror det var gøy for management og label og sånt også. Mm. Ja, det er mye. Altså, for det første så må du finne et sted å ha konserten, og da må du se an hvor mange billetter klarer vi å selge. Vi kjørte jo ett sted, og så ble det solgt ut med en gang, så vi bare bytta til sentrum. Og så er det, ja, det er alt da liksom... vi hadde masse nye låter vi skulle spille, som bare var halvferdige. Og da hadde vi liksom bare noen få uker på oss til å bare fullføre alt. Så vi satt i studio og var sånn her, måtte krige for å få de klare, og det var jo ikke alt som egentlig var klart. Vi sendte jo inn siste låt til lydtekniker på dagen. Og hadde lydsjekk, var det en time før dørene åpnet eller noe sånt. Så mange mennesker på jobb. Men siden vi hadde så kort tid, så ble det liksom, vi fokuserte på det viktigste, føler jeg. Jeg føler alle fikk liksom veldig sånn, det var ikke sånn at vi, brukte to måneder på idémyldring. Det var liksom en dag idémyldring, og så go, go, go. Mm. Ja, det er det. Det var dritmye jobb før, ass. Fordi vi måtte finish alle de sangene. Preprod, som også tar lang tid. Man må jo få oss til å høres bra ut. Preprod, altså gjøre, altså spille gjennom konserten mange ganger, skru inn lyd, lys, band for de som ikke... Ja, og vi hadde jo full band. Savnet å se deg der, du burde sett det. Jeg var på konsert med Femmen. Ja, jeg vet. Vi får se neste gang. Jeg skal 100% komme. Men det er jo det som er, også hele bandet var jo... Det var vanskelig å mygge opp de og på Preprod og sånt. Det var stor takk til Lullis og Distortion. Og så tenker man jo også en annen ting. Man tenker også at... Når man ser en sånn konsert, det er tusen i publikum, så tenker man, nå tjener gutta store penger. Men det er vel straka mot. Det er også en litt interessant aspekt da. Hvordan endte økonomien opp på den konserten der? Det ble minus... alt for mye. Mm. Minus ganske mye. Minus en bil. Mm. Det er fordi vi valgte å ha pre-party og sånn. Og det var jo, det kostet en god del. Mm. Men det er verdt det, for da kommer jo bransjefolk og familie, og de synes det er bare dritfett å være der, liksom. Så... Og nå skal du spille Stavern, ja, på en måte, så det blir jo... Det er altså, det kommer jo opp, og det, altså, det er en investering, ja. Så det er jo verdt det. Ja. Vi valgte å gå for et dritbra show, i stedet for å være sånn, vi gir ikke å bruke så mye penger på et bra show. Det er sånn åpenbart vi vil ha et bra show. Så da bare gønner vi planlegget hvert eneste steg, men... Vi burde, altså du planlegger liksom moves her og der, på den og den sagen så er det bra. På slutten av siste låta stage-tager vi, og så burde du kanskje øvd på faktisk. Hva sa du? Dere, hva har du kalt det for? Jeg og Fredda stage-tager, si. Og det skulle Phil også. Men vi burde kanskje øvd på at, du vet, når du hopper, når du skal hoppe ut fra kanten, så må du ta sans. Du må øve på det til neste gang. Du skal liksom treffe et publikum. Ja. Det var PR-stunt. Ja.
Ja, på PC-en sterk sånn. Men det vi det som vi altså det som var greia var at vi skulle egentlig ha marmorsalen så var det sånn sentrumsscene og det var en måned eller det var mindre en måned. Mm, det var kort varsel. 3 uker. Ja, det var alt for altså vanligvis så gjør man jo det her over mye lengre periode så det ble så skal du jo vanligvis planlegge i hvert fall 3 måneder liksom. Minst. Ja. Det er ganske lite det på en måte. Men det lærer jo sikkert enormt mye av en sånn opplevelse. Ja, det det. Så tar jo med seg det. Jeg lurte litt på sånn når dere jobber i studio, altså når dere sitter og jobber, så det er mye energi, det er mye dere kaster ideer hit og dit. Hvordan er liksom dynamikken? Er det en av dere som er produsent eller bytter dere på den rollen eller altså hvordan jobber dere i studio? Alle gutta er jo synger og produserer. Ja, så det er helt likstilt. Så vi har det veldig altså vi har det veldig gøy liksom. Men begge produserer litt mer enn vi to da. Men det er veldig når alle sitter og kan liksom hele det producer-språket, så er det jo liksom, ja. det er ikke sånn at en sitter og produser, og så sitter en og skriver tekst. Det er liksom alle gutta sitter sånn, hula rundt en Mac-en og bare, ja, og nei. Altså, det er du som trykker på knappene, men dere har på en måte like stor innvirkning på produktet. Men studio kan jo være så mangt da, altså det kan jo være, skal vi se her. Ja, hvis jeg smiller og beter alt på. Studio kan jo for eksempel være, si man skulle vært på ferie da, og så plutselig så det er recording bindet, Fredrik. Det er en major Fredrik Sein. Der snakker vi dedikasjon da. Se han er dypt inne i det. Under dyna. Det er alt for deg så dårlig video der. Det er helt usær. Altså, det er Arne. Jeg har gjort så mye, så det er imponerende. Takk for det. Fy faen. Men apropos det, begge dere snakket om i sted. Jeg er som diskobotten til Jackson. Michael Jackson. Jackson. Michael Jackson går jo igjen for begge, spesielt dere to har jeg skjønt. Ja. Og du har vel til og med en diskobott i kåken? Jeg har en diskobott, og jeg har en hatt, og jeg har en parikk til og med. Så jeg har faktisk 2 diskobotter. Jeg og lillebrytteren hadde en hver. Jeg må fortelle noe lettis. Jeg hadde en diskobott en gang, og så la jeg den på en sånn pære, og så brente den i sin hjem. Men hva er det med MJ som på en måte, hva er det som gjør han så magisk, synes du, eller hva er det som inspirerer med han? Nei, altså det er jo, for meg er det jo mye, det er jo jævlig bra musikk, så, men det har jo på en måte skjønt nå i ettertid, eller sånn før, jeg var bare liten kid, når vi hadde 2 CD'er med eneren og toeren av sånn plate da, med de beste av Michael Jackson-sangene, så da var det liksom bare det vi jamma i bilen hele tiden, så det er mye nostalgi i det, men han er helt rå da, dritbra produksjon og masse. Jeg føler jeg er i hvert fall veldig inspirert av masse melodier og sånt. Ja. Glad i det. Altså det går jo ikke an å, når man hører på en sånn groovy låt som Michael Jackson, så går det ikke an å ikke bumpe hodet. Liksom. Det er dritfett groove på de. Jeg tror det er det som er greia. Også som begge sier, nostalgi. Satt jo og hørte på de hver biltur med eget headset og skrek i baksetet liksom. Så nei, det er jo noe med nostalgien og grooven hans som er kul. Men jeg føler man noen gang kan høre det i musikken til og med, at det er i hvert fall i senere tid, ja. Mer enn at det har blitt noe inspirert av han da. Og Dabøl, som dere nevnte tidligere selvfølgelig, ja. At han også har vært en inspirasjon. Jeg prøvde faktisk å få en videohilsen fra Dabøl, men han har ikke svart. Men jeg prøvde så godt jeg kunne. Det var jævlig rått, ass. Men ja, Michael var en stor underholder. Satt og hørte på han på vei hit, faktisk. Ja, ikke sant? Ja. Vi har aldri hørt på Michael Jackson sammen heller. Vi bare gjorde det i sted, så det er litt sjukt. Ja, det er lett. At vi tok opp det. Ja, det er morsomt. Men ja, han er jo veldig leken liksom. Jeg føler vi også er glad i å bare altså sånn, vi når vi recorder, ikke sant? Og du for eksempel skal spille en vers, så er det jo litt sånn, du må varme opp stemmen liksom millisekunder før, så det er liksom liksom er litt der for å komme inn i det. Og ofte så tar vi jo med, lar de tingene bli igjen og sånn i låta, fordi det gir en vibe liksom. Det er ikke direkte fra Michael Jackson, men jeg føler å ha med litt sånn der. Det ligger jo sikkert latent da, dere, ja. Ja, litt sånn lekent liksom. Altså, spesielt i Danseproblem så er det litt den der. Ja, ja. Jeg gleder meg til å se den musikkvideoen når den kommer ut forresten. Ja, hvis den kommer ut da. Når den kommer ut. Den ligger i arkivet. For det er inntrykket mitt, det har ikke så mye å si med dere. For dere kan være i Moss foran 6 stykker. Ja. Ja. Bare, det hyllet jeg, det husker jeg kommenterte og sånn. Hvor fett jeg synes det var at dere sto på den scenen med 6 stykker.
og bare rocka det ut. Hadde det fett dere tre. Dere er på et skisenter i Lillehammer, og det er liksom, dere går på tre ganger på eller av på, ikke sant? Det blir bare kaos. Ja. Men så eier dere det fordi dere har det gøy med, det, med hverandre. 100%. Pass. Og så og så drar dere til VG-lista etterpå, og har det like gøy der på en måte. Ja, ja. Det er sikkert fetere da, men dere på en måte eier begge deler da. Ja, men jeg tror det er noe med at ja. Når vi lager musikk sammen, så er det jo når det blir bra, når vi liksom er på en ting, så er det jo en fest i studio. Så det blir jo sånn det samme når vi fremfører låten, at vi er veldig sånn hype hverandre opp. Altså, det er grunnen til at vi digger det vi gjør, er at vi er, altså, vi er bestekompiser liksom. Og vi har det jo, altså alle har veldig samme energi i studio og liksom i hverdagen også. Så det må vi sette pris på, ikke sant? Tenk å få jobbe med bestekompisen. Ja, det er hyggelig, ass. Og så lurte jeg på, Fredrik, hvordan kan, synes du Alfie har bra smak på biler? Ja, han har bra smak. For å si det sånn. Ja. Vart på et par kjøretur i Manchester for hva slags biler er det det går i da? Hva da, var det da? BMW X5 M eller noe, tror jeg. Og det er litt sånn Rolls-Royce og litt morsomme greier. Så. For du er bilentusiast. Ja, veldig. I utgang, da blir det ekstra moro. Ja. Så dere prater bil. Ja. Ja, ikke sant? Ja, men det er bra. Jeg lurer på, med den karriereveien dere har valgt nå, og liksom alt dere har vært igjennom og sånn. Hva er det dere liksom ser på som dere er mest stolt av? Sånn, det kan være hva som helst, om det er, ja. Hva er det dere er mest stolt av med det dere har gjort? Men jeg har en ting som var sykt, og det var når vi har, etter, nei, før vitnemålsutdeling så hadde vi VG-lista sånn lydsjekk, dro rett på vitnemålsutdeling, kom sent til vitnemålsutdeling. Og så dagen etterpå var det VG-lista, da følte jeg sånn, vi tok helikopter VG-lista, det var hele det, de to dagen der. Det var sykt, og det, altså, det er det jeg mest sånn der, hva faen er det vi har klart liksom? Ja, ja selvfølgelig er det de dagene der hvor du er på scenen på sånne helt sinnssyke steder. Jeg hadde aldri sett for meg selv spille der før for liksom litt siden. Det er nylig at vi i det hele tatt har kunnet drømme om det. Så det er liksom de store gigsa, men også det at vi på en måte at vi liksom lever av og kan leve av de greiene her. Mm. Måte. Det er jo nå sier jeg ikke at det er lett, men det er enda flere som får større hits. Hvordan skal jeg si det? Det er mange som får hvordan skal jeg si det? Det er vanskelig å bli ha kontinuitet. Fy faen. Ja, men å ha kontinuitet. Ja, men jeg må si det på en bra måte. Mm. At alle kan ha en hit, men å kunne faktisk drive business av det hele året og vite at neste år også så er ting liksom på plass og vi må bare lage musikk og kose oss, så går ting rundt liksom. Men nei, det er jeg mest stolt av egentlig. Mm. Ja. Sånn i lengden. Mm. Mm. Så er det en langsiktig, da, det føler jeg man, det var da jeg begynte å få troa på dere, når jeg så det bausa-greiene kom, at dere slettet alt, og det var sånn, ok, her er det faktisk en plan, her er det ikke bare noen random russelåter som funker, liksom. Mm. Da tenkte jeg, ok, nå, her er, det er interessant på en måte, da. Så det virker som dere har raffinert den muligheten dere har fått, da, og reinvesterer i det, sånn som at det sentrum-sceneshowet taper dere masse penger på. Dritbra. Jeg tenker det er gull, da. Jeg tenker det er kjempebra. Men jeg er også veldig stolt av teamet vårt, da. Det er jo på en måte, vi driver med mye av det kreative. Ikke alltid kreative, vi har kameramenn, og det er liksom veldig mye av det er, og det er det som er fordel med, som du sier, med at vi er kompiser og sånn, så blir alt veldig sånn, alle diskuterer alt, og ideer kommer liksom her og der, og vi blir liksom, hele crewet blir liksom enige om ting sammen, og det er liksom en reise, da. Ja, men alle er kommet med også, det er det i hvert fall ikke. Men tenk deg, det er liksom 18-19-20 år gamle gutter som liksom, ja. Som gjør det, og mange driver jo og forsker på dette, major labels tenker seg grønne på hvordan skal vi få en ny hit liksom, og så er det bare sånn, nei, vi prøver dette, vi prøver det, så funker det. Så det er viktig å ta innover seg, tror jeg. Ja, det er viktig å ha litt lave skuldre. Men, ja, det er en inntrykk av det som går igjen da. Ja, men det er veldig bra. Det har vært en glede. Takk for at dere ga det å bli med på min første episode av Hver Hit Sitt. Tusen takk for at vi kunne få lov til å komme. Jo, det er hyggelig.